Svidd gummi, motorbrøl og eksos var stikkordene da Gulskogendagene gikk av stabelen på søndag. De besøkende kunne blant annet få med seg heftige og høylytte motordemonstreringer. Prøve seg i en hjulskiftekonkurranse. Og ikke minst, se på bilutstillingen med et stort knippe strøkne og blankpolerte doninger. Senterlederen er positivt overrasket over responsen på motorshowet. Ja, for det første så har det vært veldig mye mennesker her. Vi var veldig spente, for det her er jo det første gangen vi gjør at vi åpner senteret på en søndag og gjør et sånt arrangement. Så det har vært overveldende mange mennesker her, og mye familie her, mange barn. Og ikke minst så har jo sola skint i dag. Vi ønsker jo å fornye oss hele tiden, og vi ønsker å være en møteplass, ikke bare en handelsdestinasjon, fordi vi ser at kundene våre ønsker noe mer. Når det er sagt, så når motorsport kom opp, så var det, jeg har veldig kreative kollegaer, og de sådde et frø, og så har vi noen relasjoner som bare tok helt av, og derav denne søndagen. En av de som deltok på utstillingen var 14 år gamle Markus Poverud, som tross sin unge alder allerede har deltatt i flere internasjonale racingkonkurranser i D3-klassen. Jeg stiller ut Citroenen min, som jeg kjører med litt i Norge og litt i Danmark, som vi nå skal stå utstilt her, også på onsdag. Hva er det som har gjort at du har blitt så god til å kjøre bil i så ung alder? Jeg vet ikke, jeg har fått muligheten til å trene omtrent hver dag, når jeg vil. I hvert fall fra jeg kjørte go-kart, så trente jeg hele tiden. Og pappa har reist med meg overalt, og nå trener vi hver gang det er trening på Rudskogen, så drar vi for å teste. Og at du greier å hevde deg såpass godt i internasjonale racingkonkurranser og fortsatt ikke har lov til å begynne å øvelseskjøre en gang i Norge, det er ganske spesielt, synes jeg. Ja, det er ganske gøy det, altså. Mange spør om jeg har lappen ennå. Alle sier at jeg kommer til å ta lappen fort, men vi får se. Alt i alt en vellykket åpning på Gulskogen, og mer moro er i vente den kommende uka. Videre denne uka så kommer det til å bli mange aktiviteter, blant annet så kommer jo Molly Petit hit. Hun kommer til å ha et foredrag her som blir veldig spennende, som vi også tilbyr kundene våre. Vi kommer til å ha mange aktiviteter med NAF for barna. Vi kommer til også selvfølgelig ha masse tilbud i senteret for kundene våre, sånn de kan handle mye og bra. Det kommer til å bli mye fine ting for barna, og vi skal ikke minst ha en kasino som vi pleier, eller har blitt en tradisjon å ha, hvor vi har konkurranser og premier opp til 60 000 kroner. Så det er en verdi av 60 000 kroner, så det gleder vi oss til.